altså, det pågår en gransking mot deg, men samtidig så kommer det meldinger om andre, at det har vært over 100 varsler mot en direktør i utdanningsetaten. Det pågår også undersøkelser av arbeidsmiljøet der. Har Osloskolen en velfungerende ledelse nå? Osloskolen har en velfungerende ledelse. Selvfølgelig så er dette en krevende sak. Vi skal håndtere den. Men budsjettet i dag, som da viser at for eksempel går grunnskolene nå, de får et budsjett hvor grunnskolene øker sin grunnfinansiering for første gang på flere år. Vi gjeninnfører frukt og grønt i skoler med ungdomstrinn. Vi fullfinansierer lærernormen med 25 millioner. Vi skal utvikle trygge og varme ungdomsskoler med 74 millioner i økonomiplanperioden. Sånn at jeg tror at entusiasmen rundt dette kommer til å overskygge mye av det som du nå peker på. Forandringsfabrikken og mitt liv har jo også vært et tema. Er dette noe som er nevnt i budsjettet nå? Nei, men jeg har heller ikke behov for å kommentere akkurat på den saken, fordi at det ligger da under varslingssaken. Så da må jeg bare be om forståelse for at dette kommenterer vi ikke akkurat nå. Kommer du til å være byråd så lenge at du får gjennomført dette budsjettet? Ja, det regner jeg med etter alle solmerker at jeg kommer til å gjøre. Du opplever å ha tillit og ingen ønsker eller planer om å tre av? Jeg er veldig engasjert i dette fagområdet. Oppvekst, trygg oppvekst for barn og en skole som gir mest mulig læring for alle unger, det er hjertebarn for meg, og jeg håper og tror at jeg kommer til å fortsette som skolebyråd også etter dette. Så nå får den prosessen gå sin gang, og så ser vi an.